andre verdenskrig vart fra 1939 til 1945, og omtrent 70 millioner mennesker døde. Men hvordan kunne dette skje? Det mange grunner til at det ble krig, og konflikten bygget seg opp over mange år. Noen av hovedgrunnene til krigen var politisk og økonomisk ustabilitet i verden. Folk var misfornøyd og sint etter slutten på Første verdenskrig, og frykten for kommunismen påvirket mange mennesker. I tillegg har vi Hitlers aggressive politikk, og Frankrike og Storbritannias manglende vilje til å stoppe Hitler. La oss se enda litt nærmere på hva det var som gjorde at 2. verdenskrig brøt ut. Vi kan si at problemet begynte allerede etter 1. verdenskrig slutta i 1918. Krigen ble avsluttet med avtalen Versailles-traktaten. I denne avtalen så bestemte blant annet Frankrike og Storbritannia at Tyskland måtte ta på seg skylda for krigen, i tillegg til å betale erstatning, gi fra seg landområdet og ga med på å ikke bygge opp hæren sin. Denne avtalen gjorde mange tyskere sint. Mange så på de tyske lederne som signerte denne avtalen som forrædere. Tyskland streva med å betale gjelda si og samtidig bygge opp igjen landet, og mange manglet arbeid. Inflasjon gjorde at tyskerne sine penger ble mindre og mindre og mindre verdt. Et brød gikk fra å koste litt over en krone i 1914 til over 800 milliarder på slutten av 1923. Og Deutsche Mark, den tyske valutaen, kollapsa fullstendig. 20-tallet var på mange måter en ganske fredfull tid. Men det var altså stor ustabilitet etter 1. verdenskrig. Vinnerne etter krigen opprettet det internasjonale Folkeforbundet i et forsøk på å hindre flere kriger. Og Folkeforbundet var en god idé, men det fungerte ikke så godt som medlemslandene skulle ønske. På slutten av 20-tallet ble den økonomiske situasjonen i store deler av verden alvorlig, da børsen i New York stupte i 1929. Dette børskrakket førte til at pengene til folk ble mindre verdt, og mange flere mistet jobben sin. Årene etterpå har vært kjent som de harde 30-årene. Et av landene som ble hardt rammet av den økonomiske krisen var Japan. Dette resulterte i at militæret i Japan fikk stor makt, noe som skulle få voldsomme konsekvenser noen år senere. Folkeforbundet klarte ikke å stoppe Japan fra å angripe Kina i et forsøk på å skaffe flere ressurser. Midt i denne ustabile politiske og økonomiske situasjonen ble Hitler i 1933 valgt som leder til Tyskland. Han talte om tysk storhet og makt og brukte propaganda for å gi folk håp om en bedre fremtid. Hitler var en nasjonalsosialist, og vi kaller Hitlers ideologi for nazismen. Hitler var inspirert av Benito Mussolini, lederen i Italia, og hadde sin fascistiske styremåte. Fascisme er en slags ekstrem nasjonalisme, og går ofte ut på at en diktator styrer alene og med hard hånd. Hitlers ideologi var i tillegg basert på antisemitisme eller jødehat, og teorien om at den ariske rasen var overlegen. Hitler kritiserte også demokratiet. Folk valgte ikke nødvendigvis Hitler bare fordi de likte den. Mange var sint på ledelsen som hadde akseptert den urettferdige Versailles-traktaten. I tillegg begynte mange i vestlige land å frykte kommunismen på grunn av den russiske revolusjonen i 1917 og en arbeiderbevegelse som vokste seg sterkere og sterkere over hele Europa. Dette førte til at folket valgte sterke fascistiske ledere i både Tyskland og Italia. Storbritannia og Frankrike trodde at et sterkere Tyskland kunne være med å hindre at det kommunistiske Russland, som nå har blitt til Sovjetunionen, ble for mektig. Storbritannia og Frankrike var også redd for en ny krig, og ga etter for flere av Hitlers krav. Dette kaller vi appeasement-politikken. Hitler begynte å ruste opp den tyske hæren, marinen og luftvåpenet. Denne militære opprustningen var et brudd på Versailles-traktaten, men på grunn av appeasement-politikken fikk altså Hitler og Tyskland dur fram som de ville, uten å bli stoppet.
En av de viktigste grunnene til at det til slutt brøt ut en ny krig, var kanskje Hitlers svært aggressive utenrikspolitikk. Hitler så for seg at han skulle skape et tredje rike, en verdensmakt der han samlet alle germanske mennesker. Han ville utvide Tyskland og skape Lebensraum, altså rom til å leve og tilgang på ressurser. Dette ønsket han å oppnå gjennom å ta tilbake landområdet som Tyskland har måttet gi fra seg, og å ta over området der det bodde tysktalende mennesker. Han har også planer om å få tak i afrikanske kolonier. Det begynte med at Hitler tok et grenseområde mellom Tyskland og Frankrike, kalt Rhinland, i 1936. Mange ledere synes egentlig at Tyskland har blitt for strengt behandlet gjennom Versailles-traktaten, og ingen prøvde å stoppe Hitler. Etter dette så ble også Østerrike i 1938 innlemmet i Hitlers Stor-Tyskland uten særlig motstand. Hitler har et ønske om å fortsette med å ta over Tsjekkoslovakia. Dette ville ikke Frankrike og Storbritannia gå med på. Senere samme år inngikk Frankrike og Storbritannia, Italia og Tyskland, München-avtalen. Hitler fikk lov til å ta et område i Tsjekkoslovakia der det bodde mange tysktalende mennesker, nemlig Sudetenland. Tsjekkoslovakia selv fikk ikke være med å bestemme. Den britiske statsministeren, Chamberlain, var utrolig fornøyd og sa at denne avtalen skulle sørge for fred i vår tid. Gleden ble kortvarig. Hitler tok også resten av Tsjekkoslovakia, og han brøt München-avtalen. Storbritannia og Frankrike har vært lurt. De var fortsatt redde for krig, men lovet at de skulle hjelpe hvis Hitler senere skulle angripe Polen, Hellas eller Romania. Og det som skjedde etterpå, det overrasket alle. Stalin og Hitler, lederne for Sovjetunionen og Tyskland, inngikk en ikke-angrepsavtale i 1939, til tross for store ideologiske forskjeller mellom de to statene. Denne avtalen, kalt Molotov-Ribbentrop-traktaten, gikk ut på at de to landene fordelte europeiske områder mellom seg. De ble enige om hvem som skulle få lov til å ta hva, og at de ikke skulle gå til angrep på hverandre. Og i avtalen delte de Polen mellom seg. Hitler har sikret at han bare trengte å drive krig på en kant av gangen, og på den måten utnytte soldatene og ressursene sine best mulig. Tyskland angrep Polen 1. september 1939. Frankrike og Storbritannia erklært krig mot Tyskland bare 3 dager senere, men gjorde ikke noe mer for å hjelpe polakkene. Sovjetunionen angrep Polen fra øst 17. september. 6. oktober var kampen over, og Polen har tapt. Og med dette så var 2. verdenskrig i gang.